Marius Høgdal, kjent fra til og med enda større medier enn blinkfotball.no, leverte en bra kamp mot Bangsund for Blink 2 i dag. 7 skåringer, Marius. Har du oppnådd noe lignende før? Nei, ikke på elvefotball. Det er en små gutte på sjøfotball, så har det vært noe større siffra. Ja. Var med på, ja, kom inn på Tynset i går, ble ikke noe scoring der, men løsnet til fullt i dag da. Hvordan var kampen for din del? Nei, det var litt sånn opp og ned. Fort kunne jeg hatt 3-3, minst, så ja. Artig å score litt mål og få litt kjørt litt. Artig å få vist fram litt andre sider enn dere vindelige bommen som vi har sett mange ganger nå. Hvordan opplevde du trøkket rundt det? Nei, det gikk fint, ja. Ja, bare artig. Fikk jo høre det, det gjør jeg jo, men det skjønner jeg godt. Ja. Du har da skåret litt før i år, har du ikke det? Jo, bare gjør det. Så, ja. Bare fortsett. Det ble en god sesong både for deg og for A-laget og for 2-laget. Man kunne se hvor legger nøkkelen bak de resultatene vi oppnådde til nå, føler du? Ja, det er en god vinter. Med mange folk på trening. Det virker som vi er veldig bra trent, bortsett fra at vi ikke springer så mye i kampen her, fordi da, men det trengte vi ikke så veldig mye, så ja. Du har fått vært med noen uker nå etter du kom hjem fra Molde. Er det hvor på banen er du aller helst ønsket å spille fra start på? Nei, jeg har begynt å trivdes litt på kanten her, men trives best inn i banen, det gjør jeg. Det har alltid gjort, så det er litt artig å få litt spiss nå på slutten her, og så, litt i vinter. Og, så 7 mål er et lite budskap til A-trener Vikvang. Det er bra gjort med 7 mål i hvert fall. Ja. Takk.